Da det bispen og kongen som står for tur. Og vi skal oppover I den retningen. Og her reisefølget som gjør seg klare. Det burde jo litt på hvordan fører er oppover, om det blir glatt eller sånt, men vi får nå se. Vi får ønske oss selv god tur. Trollstigen sentrum med en litt annen vinkel enn vanlig. Da nærmer vi oss rett og slett Bispevannet. Når jeg hører duren fra fossen ut derfra, så må overdøve stemmen snart. Og som dere ser mot horisonten, så var ikke værmeldingen helt god. Været blir litt dårligere enn vi trodde, så vi får nå se. Skal vi over denne lille brua her, så får vi se hvor vi havner den videre. Hvordan forholdene her. Og her en turkasse, og vi ikke fremme. Da det kongen I bakgrunnen, og vi står I enden av Bispedalen. Og har en liten diskusjon på om vi skal gå på kongen, eller om vi skal gå på bispen, eller om vi skal gå på begge. Det ble litt gråere enn jeg hadde tenkt, så vi får se. Ja, da bestemte vi oss for å gå på kongen, og ikke bispen. Kanskje går vi på bispen etterpå. Men det var jo flest som ikke hadde vært på kongen. Så da blir det den veien. Så da tar vi en liten rapport på kanten da vi begynner å gå. Vi oppe på kanten mellom kongen der. Ned mot trollstigen der, bispen der. Så det mye folk rundt her og går. Så vi skal nå foreløpig opp på den, så får vi se hva det blir. Kommer oss på etterpå. Det begynner å synes at vi går I litt bredt terreng her nå. Så sånn det nedover. Trollstigen der, og sånn det oppover. Jeg vet ikke helt hvor ruten går, men det går I hvert fall ikke akkurat rett opp der. Ja, da vi på 1417 meter, og vi har kravlet oss oppover den ryggen der og har kanskje 100 meter, 100 høydemeter igjen til toppen, litt mer, det går noen oppi der, så nå skal det bare kravles oppover. Da kravler vi enda litt, og det bærer jo litt preg av alpine forhold her. Det begynner å bli utsikt utover mot halen snart da. Meget. Ja, det køklyving. Sånn det gjelder å finne en god trasé, så vi ikke går oss fast oppi her. Men absolutt mindre. Har vi visst det her, mann?
Her det noen som har tenkt å slide ned, som har oppdaget at det kanskje var litt brattere enn de trodde. Europa. Ja, det er ikke så bratt. Det er ganske bratt ned der. Nå ser vi for øvrig bort på Bispen, og vi er vel omtrent like høyt som Bispen da, enda har vi igjen noen meter her. Så det blir en høyere topp enn Bispen. Og hvordan går det, folkens? Jo! Veldig bra! Han kom seg ut på siden der. Over. Dronningen, jeg ser den ikke. Nei, men kneet. Du ser det varen på hjørnet der. Og så går du inn og opp igjen. Hva er kneet her da? Det ned på der. Den første eller den bakste? Bakkerste. Er ikke det? Den første, ja. Men jeg ser noe der at du kanskje kan gå inn der da. Det går i hvert fall rykter nå her i gruppen om at vi er veldig nær dronningen også. Så rykter for rykter. Vi ser bare en steinrøys, whatsoever. Og da får vi et lite bilde av klyveproblematikken i Romsdalsfjellene. Det er ikke direkte klatring, men det er ikke akkurat rett frem heller. Og da er vi på klyving del 2. Heldigvis en rød prikk. Eller hva? Vegard? Ja, er vi klivet før da? Det er ikke klyving delen. Da tror jeg vi for alvor må si at vi begynner å nærme oss toppen her. Artis. Alt er litt spektakulært for slutten. Og da er det litt klatring med to hender. Sånn. Egentlig er der. Nei. Ikke noe for dem med høydeproblemer. Altså. 1600 nå. Her er det faktisk litt tabu. Ja, da har vi utsikt til dronningen rett frem. Og nedover mot innfjorden. Ser utover fjorden mot Molde. Dårlig vær ute i havet, det er helt klart. Så der ser vi hva slags vær vi har i vente. Så sveiper vi mot ned mot Isterdalen og Åndalsnes. Så går vi enda lenger mot sør og ser over mot Trolltinnene. Så her borte har vi da Alnestind, som er Finland, som er skifjellet.